Vi lager tre objekter i Thereses gate, og alle tre objektene forholder seg til byrommet. Vi prøver å skape noen slags organiske former, kanskje et slags sånt et byens hjerte på en måte. Det skal bli ganske underlige og merkelige objekter som folk kan lure på hva er det for noe liksom. Jeg er spent på å se hvordan det kommer til å tas ut. Botten nu väger 4,5 ton och toppen kommer också väga det, så det är lite kritiskt just nu. Om det så synd, man inte kan krypa in och vara inne där. Ja! Det utviklet seg litt underveis hele tiden. Det var jo det. Men vi hadde en plan da. Skal jeg hjelpe deg? Ja. Den er sikkert stor. Ikke sånn.